velkommen til min YouTube-kanal. I dag så skal jeg reagere på favorittserien min, Distriktspolitiet. Ok, jeg skal bare finne den fram før, skal vi se. Jeg bare går på Google. Det heter NRK Nett-TV. Sånn. Nå, ok, der. Så skal vi se. Der. Ok, sånn. Ja, ok, nå jeg på NRK Nett-TV. Nå går jeg ned hit på humorseriene. Det er jo grådig mye greier her, men der, den tegnefilmen der. Distriktspolitiet ligger på humor. Så går jeg på den. Ok, den episoden jeg skal reagere på er episode 5. Det er jo sånn at bilfritt rumpulf, ja, det er så grådig mitt. Ok, dette er midt i episoden, dette er kjempegøy. Ok, har du politimannen, og så skal han lete etter noen som har forsvunnet eller noe, og så spiser han suppe, og så skal han se noe. Ganske bratt vei. Burde nok ikke spise mye suppe. Han fiser! Ok. Og se nå. Jeg kan ikke skjønne at det er verdt å reise hele veien opp hit for å se et fjell som ligner litt grann på... For å se et rumpefjell! Måns! Er du våken? Klokken er 4 på natten! Du skal ikke gå og sove! Er du på Pornhub eller Spankwire? Pappa! Jeg ser bare på en episode av Distriktspolitiet! Hæ? Distriktspolitiet? Wow, dette rumpehullet er jo mye! Ja, det er veldig gøy! Han sykler og bromper og så videre! Jeg har bare lyst til å se på det alene! Ja! Pappa, alle på YouTube kan se tissen din!